Ooga booga, ooga booga, ooga booga, kuka kuke kuk. All right, så vi er tilbake i SV-Wagen tirsdag, sammen med Valde og Mitch-kapene. Woo! Jeg er ikke her. Nei, sorry, det er Mitch the Princess. Innskyld. Nørda vinner! Ok, jeg skal ha en kiste, det skal ikke dere. Mora di skal det også. Leggings! Ok, spring ut og spring! Spring! Boost! Boost, boost, boost! Ok, hvor var det? Oi, hvor var det ikke valget litt? Hvor gikk valget han? Jeg vet. Hvor er det? Jeg vet! Ok, shit, her, Mitch, her. Åh, jeg prompa, gutta. Åh, kom igjen nå, gutter. Ja, men hvor er det han? Jeg har sinet deg. Ja, men Malde liksom. Jeg er, Shit, vi må finne slottet, våpen. Vet du ikke hvor slottet er? Nei. Min idder. Seriøst? Jeg fikk sverd også, Mitch. Jeg fikk sverd. Min idd sverd. Jeg har sverd. Bare godt med. Du har det, men min idd chest. Jeg har nesten full chain og sånn, jeg da. Nice. Jeg har funnet tre sånne XP-bottles, jeg. Ok, men slottet? Hvor er det du snakker om? Det er sånn slott, borte ved der det er masse TNT og sånn. Masse TNT? Åja, sånn der ja! Åja, er du inne der? Ja, jeg er inne i slottet som er ved det stedet. Ser du meg, Fredrik? Men hvor er det dere er? Jeg kan møte dere på midten. Nei, jeg er på to kompensjon. Hvor var du den? Nå er jeg oppe på toppen av det fjellet her, jeg. Åh, jeg er oppe der, du. Aha, du er på sånn langtur, du. Jeg er skikkelig langtur. Jeg vet ikke hvor ting er, men jeg finner hvertfall noe. Ja, det er faktisk en tire 2 oppe der, og hvis du vet hva det er. At det er en bra kiste? Ja. Det stemmer, det. Det stemmer. Nå er jo... Hva er egentlig chain på norsk? Jern. Nei, altså det blir kjetting. Nei. Kjetting er full kjetting. Ja, det er vel. Men hvis du mener sånn... Det er kjetting. Det er det vel. Nei, det er vel. Men altså, chainmail er jo noe annet. Men bror. Hæ? Bror. Der en her. Jeg har sånn sverd. Jeg har sånn... Nei, arrows får ikke du. Vær så god. Det virker som... Jeg har masse chain. Det er bare takk meg. Hvor var du stakk av en, Valle? Ja, jeg har jo alle de der... Jeg er i tårn, jeg også, da. Vet du hvor dragon egg er? Du er langt unna det. Jeg er i tårnet ved siden av slottet. Oi, det er en fyr her nede. Ja, det er meg, det. Nei, det er tre paks. Hvor? Han er borte ved meg her. Han dro, da. Åja. Det er deg! Ja. Hei! Hvor ble det tre paks? Hvor, what? Han løp den veien der. Skal jeg følge etter den? Ok, skal du følge etter den. Woohoo! Jeg trodde jeg skulle misse den. Åh, se boost. Ahaha, boost. Og han løp den veien, ok. Men har du noe bedre sverd? Altså har du stein, tror du? Jeg har stein, og så har jeg gull. Har du to? Gull. Det er ikke sånn at dere har én stikk. Jo, har én stikk, og en diamant. Jeg trenger. Ok, vet du hvor midten er, Mathias? Nei. Ja, ok. Nei, men da blir det et problem. Jeg kommer. Her spiller du med veteraner, for å si det sånn, da. Ok, men nå stokker du av alle. Ja, jeg skal bare hente en kiste her. This is crazy, guys! Nå er jeg i midten, liksom. Ok, men nå kommer jeg til midten her, rett og slett meg, da. Ja, jeg kommer til midten straks. Jeg har med ekstra steinskade, hvis noen skal. Ok, men er du i midten? Der er Mitch. Ja, jeg fant en rod. Bak deg. Og sånn. Here we go. Men har du en diamant også? Ja. Nei, men jeg kan lage bue til deg, Vegard. Jeg har bue. Åja, jeg har også bue nå. There you go. Jeg trenger bare piler. Men nå er jeg i midten, cirka. Sweet, vi er i midten. Der er vi, vet du. Der er sammen med deg. Shitting, gutta. Halla, Mitch-kjern. Her er en person. Hvor er dere, gutter? Gutta. Vi er her. Her. Spring. Det er Pipo! Pipo? Ja! Jeg tok en! Det var bare 8 poeng da, men ok.
Har noen en iron ingot? Nope, men jeg har en diamant da. Boost. Boost. Vent da, vi bare slenger fra oss litt. Oi. Oi. Der er den, her er den. Herregud, du plukket opp alt. Gutta, her er den, her er den. Ja. Du tar han, da. Oi, men jeg traff jo deg, da. Ja, du er flink til å treffe andre nå, Mitch. Ja, jeg er det. Jeg vet hvor dere har blitt deg ennå. Jeg tror jeg er denne veien. Ta nå. Åh! Der. Ok, jeg har kuttet han. Gå rett frem, Vegard. Rett frem. Distract. Rett frem. Jeg traff en, traff en, traff en. Han er lav, tror jeg. Han er lav. Jeg traff en minst tre ganger, tror jeg. Ja, men det hjelper jo veldig da, Vegard. Det hjelper faktisk, ja. Gutter! Jeg er jo ikke bak meg. Nei, det der hjelper ikke, Vegard. Jeg er ikke bak meg, altså. Kan ikke du stikke, Vegard? Sånn. Hjelp meg, gutter! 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 Jeg kutter han. Ok, nå har vi han. Nå har vi han, nå har vi han. Ikke fløtter han, ikke fløtter han. Ikke, han har bua, han har pila. Ok, du tok han. Nice, nice, herregud. Jeg trenger støff. Ja. Kan jeg få pile hvis han har det? Mohahaha. Du har iron side nå. Jeg tok ingenting da. Eller jeg tok ikke noen pile. Har du en iron ingot som sagt? Ja, en iron helmet. Og den kunne jeg trengt. Ta han, ta han, ta han, ta han. Ok, han gikk gira. Ok, vil ikke skje med lekmann, vil ikke skje med lekmann. Ok, ikke ta han, ikke ta han. Jo, jeg vil leke med han. Ikke, nei, ikke ta han, ikke ta han, ikke ta han. Han er dårlig, ikke ta han, ikke ta han. Nå, snå, snå, snå. Nei, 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 nei. Snå. Jeg skal lure han. Ok, alle sammen. Slå med fist, slå med fist, fist, fist. Nei, gutta. Nei, vi skal ikke starte med en gang, da. Vent da. Det er ikke fair. Ok, la oss gear oss opp, alt altså. Ja, ja, ja. Jeg går just strålende. Vent til jeg har heala da. Jeg må heale. Ta meg, gutter. Ta meg. Gutter. Ta meg. Nei, jeg bare tulla når det gjelder ta meg, Vegard. Stikk! Stikk, Vegard! Nå dreper dere meg! Dere er så stygge, ass. Dere er så stygge! Åh, så bra. Nei, Vegard, jeg lover deg å treffe meg en gang til, så... Ikke gjør det, gutta! Satt det. Så bra. Nå mistet jeg et halvt hjerte. Ok, peace, gutta. Peace, peace. Ok, jeg lover dere, kan dere slutte? Shit, han bare snur skiftelaget der. Ok, nei, men skal vi ta en liten challenge etter andre, så vi gjør det ganske fair? Hva om vi alle har en potet, og så står vi oppå der? Husker du? Ja, men hvor mange potet har dere, mange potet? Kan du slutte? Jeg lover deg, jeg dør bare på grunn av at dere dreper meg med bue. Ok, kun Rodd? Ja, men kan ikke drepe med Rodd? Nei, det tar jo ikke damage engang. Nei, det er ikke det. Og den som detter utenfor her, sånn, vi gjør det bare i midten her. Den som detter utenfor må spise det poisonous shit som er i midten her. Spise poisonous potato og ta potion of farming. Ok, alle må ta seg tinga da. Ja, kom hit og kast deg her da. Vi kaster deg her borte. Ja. Alt liksom, eller må mat da. Ja, alt bortsett fra Rodd. Nei, kan du drite i? Dere må kaste alt, gutta. Alt bortsett fra... Rodd. Ja, vi må ha mat. Jeg lurte dere, gutta. Jeg bare tullet. Vi tar. Ja, nå gjør vi bare så. Nå tar vi den. Vi tar den. Vi tar den. Nei, ikke meg! Det er juks. Å, så bra. Men da er det vel bare oss igjen, andre vinner. Uff. Jeg sverger at Mathias hater oss nå. Jeg vet det. Det er derfor han ikke sier noe. Jeg hater Vegard mest. Ja, men det gjør du alltid. Fordi, nei, ja, men du stopper aldri.
Du klarer ikke å hitte han en gang! Vegard, hva skjer? Du taper. Jeg ser på. Nå, ja. Get wrecked! Vegard, du er dårlig. Men det... Det er ikke gitt da. Jo, jeg prøvde i går. Oi... Get wrecked. Not get wrecked. Nei, også er det ganske dårlig.